Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. Det var ikke bare Kjell Inge Røkke som måtte bidra for å få Solskjær hjem til Molde. Mange nordmenn bruker feil utstyr når de er ute i skogen og plukker sopp. Sigvart Dagsland kjører selvfølgelig et lysshow under konsertene sine. Moralpolitiet på Grønland tok seg denne uken en tur til Frognerparken. To politikere fra Arbeiderpartiet og Kristelig Folkeparti forsøkte denne uken å samarbeide. Pensjonister som kom dårlig ut i statsbudsjettet er klare til å forsvare rettighetene sine. Senterpartileder Liv Signe Navarsete ble tirsdag grillet i Stortinget. Programleder Oddgeir Bruaseth i Der ingen skulle tro at noen kunne bo, må ofte ta sjanser for å komme frem til folk han ønsker å besøke. Jan Thomas rakk ikke å sminke seg før han ble intervjuet av God kveld Norge denne uken. Denne uken var det kjøp to, betal for én på Lindex. Victoria, Madeleine og Carl Philip var i dag ute og kjøpte farsdagsgave til svenskekongen. På grunn av lavt kunnskapsnivå hos elevene må lærerne på rørleggerlinja starte skoledagen med å vise hva som er og hva som ikke er et rør. På tirsdag fikk vi vite resultatene av prøvene til Petter Northug. Den norske kirke har opprettet en ny prestestilling til Einar Gelius. Ole Gunnar Solskjær fikk denne uken en statue i Molde. Når Didrik Soli Tangen opptrer på eldresenteret, tar han seg alltid tid til en prat med brukerne. Fotballklubben Bodø-Glimt, som sliter kraftig økonomisk, får likevel nye drakter til neste år. Stadig flere passerer bomstasjonene uten å betale. I forrige uke sto en kvinne rett bak Fredrik Skavlan da han kastet notatblokken. Et stort skip lastet med julebrus gikk denne uken på grunn utenfor Øst-Afrika. Skiskytter Emil Hegle Svensen måtte undersøkes etter at han kalte Ole Einar Bjørndalen feig. På tirsdag var værmeldingen helt riktig. En nordmann reagerte spontant da han ble beskyldt for å ha kjøpt klærne sine hos Dressmann.